til billedbrev nummer 3. I billedbrev nummer 2 hadde vi Christian på besøk. Vi så på en del monumenter i Merida. Og i dette brevet skal vi gå tur langs elven, og vi skal til Guadalupe. Vi viste også akvadukten i parken vår, Los Milagros. Det en av to store akvadukter som i parken vår. Los Milagros jo den som ligger nærmest. I likhet med det forrige billedbrevet skal dette også ses i widescreen. Dette den andre akvadukten som ligger cirka en kilometer ifra huset vårt. Den jo på langt nær så fin som Los Milagros. Og Merida ligger parken Tres Puentes. Det en svær rundkjøring med tre fontener opp. Og det gjør jo at denne trafikkmaskinen får veldig mye mer liv enn rundkjøring av flest. Her ligger også en eremita og en ganske fin park ned mot elven. Så i stedet for at dette en stygg trafikkmaskin, så det faktisk en fin oase midt i utkanten av sentrum. Nå skal vi være med på en fottur vi har gått mange ganger. Det fra krysset der Rio Albarecas renner ut i Guadiana og til stasjonen Al Hosein. Stien til stasjonen Al Hosein går mellom elven og jernbanelinjen og veldig, veldig vakker. Det en veldig trivelig tur å gå. Og denne broen krysser motorveien over elven Guadiana. Og det ikke akkurat direkte en veldig vakker bro. Men det noen som har forsøkt å gjøre noen ting med det. De har da pyntet opp brupilarene med graffiti. Hvordan i all verden de har klart å komme ut her jo en gåte. De må vel ha brukt båt for å male denne graffiti.
Dette huset vel neppe helt nybygd. Eller så hadde det vært bygd på en rar plass. Jeg har faktisk sett elven så tom for vatten at dette huset kan ses i sin helhet, men det er veldig sjeldent å se. Og så var vi fremme med stasjon Al-Hussein. Det er en strekning på 4,7 kilometer hver vei. Og da vi kom tilbake til Merida, var solen i ferd med å gå ned, og stokkene på akvadukten forberedte seg på en ny natt. Vi liker oss veldig godt i Guadeloupe. Her har vi stoppet 13 kilometer fra Guadeloupe for å se litt på de store brandskadene fra fjor sommer. Alt dette her, det var tett bevokst med trær i fjor sommer. Men i løpet av august ble det svidd av det aller, aller meste. Det er jo veldig, veldig synd. Det må sikkert ha vært temmelig ubehagelig å oppholde seg i dette huset når det brant rundt omkring på alle kanter.
Så har vi forflyttet oss til Guadalupe. Vi befinner oss her rett ut forbi campingplassen. Vi har tenkt å gå en rute som heter Ruta på Los Ermitas. Og den har vi gått mange gang, men nå skal vi gå en motsatt vei. Så nå skal vi ikke opp på denne store broen først. Den skal vi komme til sist. Ganske bra stigning opp til den første ermitaen når vi går denne veien. Men utsikten er vel verdt hele turen. For du får en veldig, veldig bra utsikt mot Guadalupe etter hvert som stiger oppover. Det den første av de to ermitaene vi kommer forbi på denne turen. Og sånn som dette ser han ut inni. Det er som sagt en virkelig flott tur i frodig terreng og med god sikt inn til Guadalupe sentrum. Og så var vi fremme med den andre av de to ermitaene på denne runden.
Her er det en rekke bord og benker, men det er veldig sjeldent å se noen andre enn Endre og meg her. Spanjolene de liker best å kjøre tur, ikke å gå tur. Leve Jomfruen i Guadalupe står der her på denne graffitien. Denne broen den bringer oss inn til Guadalupe sentrum, men akkurat i dag skal vi ikke gå rett inn til sentrum. Vi skal høyere opp på andre siden av byen og gå en tur i fjellet der. Så har vi forflyttet oss til nordenden av Guadalupe for å gå en tur i ukjent terreng. Her er det første gangen vi går. Ja, her er det virkelig bratt. Denne stigningen her er på minst 30 grader. Utrolig anstrengende, men allikevel utrolig herlig.
Ja, her har vi begynt med nedstigningen igjen. Vi skal ta en tur inn til Guadalupe sentrum, og vi starter med den nedre delen av sentrum. Og det vi ser her, det klosteret Santa Maria. Og det huset midt i bildet nå, det til salgs hvis noen har lyst til å bosette seg i Guadalupe. Denne enden av klosteret inneholder luksushotell og luksusrestaurant. Her torget foran hovedinngangen til katedralen og klosteret. En virkelig fin åpen plass. Dessverre skjemmer av mye bilkjøring, men ikke akkurat nå. Og her Guadalupes mest kjente postkortmotiv, fronten på katedralen. I bakgatene er det en bråte med souvenirbutikker som selger bilder av jomfruen i Guadalupe i alle tenkelige utgaver. Mange av husene overdådig fylte med blomster, så de setter nok pris på turistene. Det sikrer ikke bare for sin egen del at de gjør alt dette her.
Guadeloupe har ca. 3000 innbyggere, og det hadde sikkert vært en veldig ok plass å bo hvis det ikke hadde vært for temperaturene om vinteren. Det kan risikere at det kommer snø her, og snø det har jeg ikke lyst til å se mer av i hele livet mitt. Thank you.